kaster oss ut i det, vi holder. Ja, og hva er det vi kaster oss ut i? Nei, hva er det vi kaster oss ut i? Vi kaster oss ut i ta med oppgaven, der deltakerne tar med seg en ting for å svare på en oppgave som du har gitt dem. Ja. Og det er den som har tatt med det du liker best, får 5 poeng. Ja, og oppgaven jeg har gitt deltakerne i dag er ta med noe du anbefaler andre å kaste. Oi! Det kan være så mangt. Det var litt av hvert, det. En veldig åpen oppgave. Ja. Spennende å høre hva de har valgt å gå for. Ingrid først. Ja. Nei, altså, ja. Jeg anbefaler alle, faktisk, å kaste basketball! Oh! Ja! Og det virkelig sånn ekte anbefaling, fordi det altså, man får en selvtillit av en annen verden når man spiller basketball. Og jeg eksempler på det. 13 år gammel, fått hår på leggene, fikk beskjed om at ikke skjeve, da får du bare mer. Det var inn med sykkelbukse, sånn ned til dit, smuglånt til pappas, som var full av vaselin, fordi han hadde syklet Trondheim-Oslo, da har du visst bare, da kjører på, ja. Likevel, dro til Furuset, spilte mot eldre jenter, klarte å få inn en 3-poenger, og ble storskårer altså på laget mitt, og vi tappte 132-7, men den selvtilliten går hjemover, og de sier i skrittet. Altså, det er helt magisk, jeg anbefaler, fordi hvis den bare ligger der, da skjer det ingenting. Nei. Så det er jeg anbefaler veldig. Ja. Men jeg har så, jeg ser det på deg, du er sånn høflig. Nei, det er ikke det. Jo, det er vel 1 poeng. Jo. 1 poeng, den. Ja, vil du ha det nå? Nei! Nei. Nå vet ikke jeg. Men jeg har en sånn trynne. Jeg ser misfornøyd ut uansett. Jeg hater plastiske operasjoner, men akkurat deg, hvis du bare kan dra. Prøv å dra. Bare få alt bakover. Ja. Nei, jeg må løfte litt. Det ser litt sånn atal ut. Jeg tar i hvert fall skyld, ja. Så får vi se da, Ingar. Ja, hva har de med dem? Jeg har med meg et sånt, altså jeg driver jo med sånn oppbygging. Jeg har jo alltid drømt om, som jeg snakket om før i programmet, å få smal hofte og bred over skuldrene. Litt sånn trent. Ja. Så jeg kjøper mye sånn treningsutstyr, både på Facebook-annonser og på Finn.no. Men dette her greiene her, altså, den anbefaler jeg alle å pelme og kaste faen i vold. Altså. Den er helt ubrukelig, altså. Det var noen sånne 1156 kroner, og det var på billigsalg. Altså, annonser i Facebook, og liksom, det er to sånne råspreke folk som ligger nede på bakken, da, skal få mavemuskler. Så skal de ha albuen der, men jeg... Det var alt for kort, jeg får ikke... Ja, det... Ja. Og slitsom! Ja, den kan du få billig av meg. Jeg er helt enig. Nora, hva har du med? Jo, jeg har jo med... Vi skal litt tilbake til første episode, da Nora var 15 år og samlet på ditt og datt. Ja. For det jeg anbefaler andre å kaste er da ikke små figurer av Daryl Dixon, men en life-size plakat av Daryl Dixon, som jeg hadde. Har du hatt denne hjemme? Den har jeg hatt hjemme på rommet mitt, og grunnen til at jeg anbefaler andre å kaste den er jo at hver gang du kommer hjem, og den står inn på et mørkt rom. Du tror det er innbrudd hver gang at du skal dabbe. Ja. Det er skummelt, ja. Ja. Men utover det, skulle du gjerne tenkt å ha den fortsatt? Eller har du vokst fra den litt? Jeg har vokst fra den litt, men han har jo vært med meg gjennom mye, da. Holdt på å si. Det var du elsket denne... Kyss og... Første kyss, ja. Første som tok på meg, holdt på å si. Ja. Så du har drømt og, kan vi kalle det, fantasert litt om denne fyren? Ja, han sto rett sånn skrått mot senga mi, så jeg kunne se på ham. Vi går ikke i detalj, men... Neida. Du skjønner tegningen, du satte pris på han. Ja. Nydelig figur. Jørnis, hva anbefaler du alle å kaste? Jeg anbefaler alle å kaste veldig mange ting. Kast for eksempel, søppel i riktig kaste og sånn. Jeg vet ikke hva jeg sa det. Men Kongen jeg befaler har jo vært en reise for meg da, på mange måter. Ja. Vennskap med disse nydelige menneskene her, har vi styrke, vi har hatt det gøy. Mm. Vi har lekt, men også vært traumatiserende. Ja. På en måte. Okay. Og derfor vil jeg anbefale alle å kaste... Nei. Rakfisk. Fordi... Nei. Nei! Nei!
Jeg hadde den, ikke gleden, var det motsatt av glede. Ugleden? Ugleden av å smake rakefisk. Ja. Episode 2 som Petter hadde tilberedt. Det tok meg 2 dager å fordøyre. Og jeg har tenkt på det hver dag siden og bare, fy faen, nordmenn er gærne, altså. Ikke ta plass. Nei, men jeg skal gjøre sånn her. Sånn, da har jeg hørt det. Jeg ser Petter griner. Petter, dette er jo krise, liksom. Ja, kaste mat og kaste ting i det hele tatt, ja, tenker jeg. Jeg sliter jo med denne oppgaven. Ja, det spør jeg. Ja, for du kaster jo aldri noe. Nei. Du har jo garasjer. Hvorfor andre kaster noe? Men så skjønner jeg at det kan gå. Du har jo leid deg eget lager til ting du ikke kan kaste. Ja. Selv om jeg har en stort hus og stor garasje, og stor kjeller, og stort loft. Ja. Du klager ikke ut her med noe. Men det er derfor jeg går på smeller, da. Ja. Så jeg vil jo på en måte si at jeg anbefaler andre å kaste spisepinnene sine. Ja. Altså, du har jo hatt med en kasse tidligere, men det var mer der det kom fra, ja. Ja, jeg hadde jo med en kasse for noen program siden. Ja. Og så gikk jeg hjem, og så hadde jeg jo en til. Og da jeg tenker kanskje det kan gå for langt. Dette. Hvis dette blir premie i dag, så blir du kvitt. Hvis du ikke vil. Jeg blir lei meg. Ja. Det inntrykket jeg har av deg, Petter, er at du sitter på finn.no og gis bort og bare ja takk, ja takk, ja takk. Og alt jeg har. Ja takk, ja takk, ja takk, ja takk, ja takk, ja takk. Ja, poeng da. Begynner å bli klar for å dele ut noen poeng. Jeg begynner å bli klar for å dele ut poeng, men Ingrid ville så gjerne ha 1 poeng, men det skal du ikke få. Du får det ikke. Ja, men det nekter jeg å gi deg når du er så ivrig på 1 poeng. Så skal du få 2. Takk. Ja. Nora, du skal få 1 poeng, du. Det går ikke mest, det går mest utover han her. Ja, du gjør det. Jeg regner med at du kan overføre det dit. Du skal få 3 for spisepinnene, Petter. Takk, det er jeg glad for. Ja. Og så, vet du hva, du endte opp med 4 for rakfisken. Det synes jeg var godt betalt. Ja, var det ikke det? Ja, det var godt betalt. Det var ikke planen, men sånn ble det, altså. Da er det Ingar da, som får en 5 poeng.